Istituto Italiano di Cultura. Dere forstå hva jeg sa? Bravissimi. Hjertelig velkommen. Det er altså så en strålende stor fornøyelse å se et så tjåka fullt institutt her i kveld. Det er nok ikke bare vi som kan takke for det. Det er nok Toskana og Hornslien, ikke minst, og Kage Forlag som også står for det. Nå har vi fått en lang tradisjon med samarbeid med Kage Forlag. Det er veldig gøy, og til og med en ganske lang tradisjon med Anders Hornslien selv. For dette er den andre boken han presenterer her. Han er en av de største ambassadørene her i Norge for Italia, det må jeg si. Så det er fantastisk, altså. Også Kage har tenkt å fortsette å satse litt på Italia, det er vi veldig glade for. For de av dere som ikke skulle kjenne til oss fra før, så vil jeg bare si to ord veldig fort om hva vi holder på med det. Og vi liker å tenke oss selv som et, hva skal jeg si, et vindu mot Italia her i Norge. Vårt formål er å promotere ting som dette her, altså bøker om Italia, bøker av italienske forfattere som blir oversatt på norske forlag her. Vi samarbeider med Cinemateket om filmvisninger, for eksempel i slutten av april så har vi et seminar om Sergio Leone på Cinemateket, så dere er også hjertelig velkommen dit. Vi samarbeider med festivaler, vi holder kurs her, språkkurs her hos oss, vi holder filmkveld her hos oss, vi holder foredrag, og så videre, og så videre. Så det var bare for å gi en liten smakebit av hva vi gjør her. De av dere som ikke skulle være på vår mailingliste er hjertelig velkommen til å skrive seg på, enten på nettsiden, eller så har jeg lagt ut et par lister her, den ene ligger her på piano, og den andre ligger ved ytterdøren. Så da er det bare å skrive seg på, så kan dere følge med hva annet morsomt vi foretar oss her og rundt omkring i Norge. Dere kjenner alle, skjønner jeg, veldig godt Anders Hornslien. Jeg tror ikke jeg skal si så veldig mye om deg. Journalist, tidligere politiker, holder til i Italia, og har laget seg et fantastisk spennende levebrød der, og skriver bøker og holder foredrag, og i det hele tatt. Han skal etter hvert ha en samtale med en annen Italia-kjenner og journalist, Yngve Kvistad. Men før de skal komme til ordet, så er det to andre som gjerne vil si noe. Først er det vår kjære ambassadør Giorgio Novello, og så er det redaktør for Hornsliens bok, Joachim Botten, som skal få si noe. Men først altså, ambassadør Giorgio Novello, prego. Hi everybody, nice to be here, of course. You know, coming here I was thinking, what has Tuscany, Toscana given to me, personally, to my life? Did my life better or not? And the reply is yes. Tuscany, Toscana did my life better, at least in four areas. Area number one, language. Yeah, I speak Italian, and Italian is actually the dialect spoken in Florence, which was slowly transformed into the national language of Italy, because the three most important writers of Italian literature happened to be born in Tuscany, Dante, Petrarca, Boccaccio, although he lived in Naples, in southern France, and so on. But don't forget that the man who really transformed the Tuscan dialect into the Italian national language was not from Tuscany, he was from Venice, Pietro Bembo, who really lobbied in the Renaissance period to make the Tuscan language and not Venetian, the language of Italy. That's why in Venice we still consider him a sort of traitor, but that's another story. Heritage number one. Legacy number two, Vespa. You know, the scooter described in another book. Vespa is a great stroke of genius of Italians, really. It was the scooter which really made Italy mobile after the Second World War. Again, there was a dispute whether Vespa or Lambretta was the best scooter. Lambretta was produced in Lombardy and Vespa in Tuscany. Personally, I support Vespa. And I remember driving it on the border with Austria to southern Italy. Lovely, lovely memories. Legacy number three, football. Football was actually born in
Tuscany. It was a very ingenuous spot with no rooms at all. All was important was to bring an object into the opposite team goal, no matter how, fists, kicks, whatever was allowed. But it slowly evolved and became today's soccer or football. But there is still a league for the defense of the ancient Tuscan football, so worth remembering. And then legacy number four, wines. You know, Tuscan wines are excellent. I would say second only to Venetian wines. So really important and nice. So I will stop here because I'm looking forward to listening to you and to Inge talking about Italy, talking about Tuscany. Many, many thanks, and really keep on the good work of presenting Italy to Norway. Thank you. Hei, mitt navn Joakim Botten. Jeg jobber som redaktør i Kagge Forlag. Og nå blir jeg så oppglødd av å se alle dere her, så da tenker jeg andre som vil lage Sicilia-guide på Montegard. Jeg skal snart slippe til Anders og Inge Kvise her på scenen. Før det så skal jeg fortelle en liten historie. For 20 år siden så brukte jeg å ha en sånn der retningslinje når jeg skulle ut på ferie. Jeg brukte å spørre nygifte om hvor de hadde vært på bryllupsreise. Jeg tenkte at de har gjort bra research, og det har de mange. Og så reiste jeg deres fotspor, det var helt fantastisk. Og en av de reisene, de gikk til Toscana. Da fikk jeg en fin introduksjon til regionen. Montalcino, Greve Chianti, de varme kildene i Saturnia, Siena, Montepulciano, kysten med Porto Arcole. Men nå har vennene mine sluttet å gifte seg. Noen har begynt å skille seg til meg. Så nå er det utrolig betimelig at du kom med denne guiden, Anders. Nå kan jeg nyte Toscana på en ny måte, og det skal være en stor glede. Anders, det har vært utrolig fint å jobbe med deg, både på denne boka, på Roma-boka. Vi på forlaget er veldig, veldig stolte av at du utgir bøkene inn hos oss. Det er gøy å jobbe med tekstene dine. Du har et utrolig bra blikk for detaljer. Du har kunnskapen, du har engasjementet. Og det er så høy standard på det du leverer, og du senker aldri kravene underveis. Det kan være litt irriterende om man er redaktør og bare lyst til å bli ferdig. Men det blir altså så kvalitet tvers igjennom på bøkene dine. Og du er litt sånn som restaurantene og de stedene du serverer her i boka. Du er top notch. Og jeg er utrolig stolt over å ha vært med på dette bokprosjektet. For de av dere som ikke har kjøpt boka enda, det kan kjøpes bak der. Det er lov å kjøpe flere, det er en veldig fin gave. Takk for at du har kommet på lansering. Vær så god, Anders og Inge. Ja, Anders. Ja. Komplimentet som heter. Grazie. Det er gjort. Det var en vis mann som sa at journalistikken kan føre deg så langt du vil. Bare du vet å hoppe av i tide. Husker du hvem det var? Nei, det var en, for så vidt også en tidligere bekjent, også Reus Sten, i det han ble utnevnt til ambassadør. Og Anders har jo for så vidt sånn sett den samme bakgrunnen som meg. Han var journalist. Hoppet av i tide. Og det har brakt den langt, det har brakt den til Italia. Der får han jo fortsatt drive med formidling da, av det italienske til nordmenn som kommer dit. Så får han også da, benytte journalisten seg til å skrive bøker og formidle det italienske til et lesende folk. Han produserer, skriver, gir ut selv bøker om Italia i et tempo og et omfang som kan være irriterende for andre som prøver å holde på i samme trakten. Men for all del. Det er veldig interessant å lese. Jeg håper dere kaster dere over det her med samme dere kommer hjem og tar med boka selvfølgelig når dere drar ned til Toscana. Jeg har hatt en glede av å bla litt i helga. Og her står det jo mye som selv jeg vil anta ganske svårende og erfarne italienfarere vil oppdage nytt for dem også. Sånn er det jo gjerne når man skriver bøker da. Jeg har en viss erfaring med dette her. Det er
altså det beste med å ha skrevet bøker, det er å ha skrevet bøker. Altså når du er ferdig med det. Men så er det en annen fase også som er veldig interessant, og det er denne research-fasen, for det er nesten uansett hvilket tema man dukker ned i, og skal man skrive fagbøker, altså sakprosa, så er det gjerne tema som man i utgangspunktet fortsatt har litt greie på. Men uansett, så oppdager man nye ting, ting som var helt nytt, andre sammenhenger, så nå er jeg veldig spent på hva du, Anders, oppdaget som var nytt for deg om Toskana som du ikke visste det var før. Oi. Ja, først av alt så må jeg takke ambassadøren for fantastisk fine ord. Stolt, og vi har jo nå opprettet diplomatisk balanse i boken her, bare så du vet det, fordi at i Roma-boka så skrev Giorgio her et veldig flott stykke om Roma, og i Toskana-boka, og da var han er jo ambassadør til Italia og Norge, og i Toskana-boka så har Bjørn Grydland skrevet et stykke, som jo er norsk ambassadør i Italia. Så nå er vi på diplomatisk balanse i bøkene, så nå blir det en liten diplomatisk nøtt å knekke hvis man skal skrive en bok til, hvem da som skal skrive. Nei, altså, Toskana... Kommer ny ambassadør. Kommer ny ambassadør. Nei, Toskana, altså... Først av alt, jeg må jo si, det er jo kanskje verdens vakreste region. Det er altså, og det er så kort stykke mellom verdenshistorie og kunst, arkitektur, museer til den lokale kneipa. Så den der sammenblandingen mellom liksom verdenshistorien og den helt lokale historien finner du overalt i Toskana. Men for å svare på spørsmålet ditt, så må jeg si at Maremma-området, som er kystområdet, det har vært en åpenbaring for meg som jeg kunne veldig, veldig lite om. Hvor noen av Italias beste viner kommer fra, med Bulgari som en slags hovedstad, med sin Sassicaia og Ornellaia og sine middelalderbyer. Det ville vesten av Toskana som det egentlig er. Lang tradisjon på hesteavl. Det er nesten cowboyland, Texas i Toskana. Og lite turister, fantastisk kystlinje, og jeg vil si, det står ikke noe bak landskapsmessig for liksom de mer kjente stedene som Val d'Orsa og Chianti-dalen og de mer kjente, kjente stedene og dalene i Toskana. Så det området, det har vært en åpenbaring, og det er jo det som har vært fantastisk med å få lov til å skrive boka. Det er jo at man har måttet gjøre så mye research, at man har funnet nye steder også underveis i prosessen, og det har vært en glede, altså. Vi skal ta det litt kronologisk da. Vi vet jo at du kan jo alt om Roma. Det har du jo dokumentert. Men, og jeg vet også hva som førte deg til Roma, for da har du også skrevet om en god av det. Men, hva førte deg til Toskana, og hvordan kom det dit første gang igjen? Nei, det er mat selvfølgelig. Det er jo derfor du vet at enhver, dette vet du også, men enhver samtale med en italiener, det begynner med 20 minutter om mat. Det er liksom mat og vin, og hvor vi har funnet nye spisesteder, eller nye retter å omtage, eller nye råvarer, eller nye vinmerker. Så at det var altså, første gangen var på en måte det at vi hadde jo hørt om Toskana som dette kulinariske drømmerike, og det innfrir jo. Og jeg må jo si at hun som åpner boka, det der, hvis jeg kan få lov til å ta en liten anekdote fra hvorfor Italia er så sinnssykt bra, så må jeg si at Daria som åpner boka har en liten restaurant i en middelalderborg på en forblåst kolle som heter Montecchiello. Veldig vakkert, men det blåser mye, og det er kanskje 30-40 fastboende. Der har hun åpnet hun, ble alenemor og måtte finne seg et levebrød, og åpnet en restaurant som serverer fantastisk mat og har en stemning og en terrasse som er helt uten sidestykke. Men en av mine beste Toskana-opplevelser har jeg fra denne restauranten, fordi at jeg hadde en gang gleden av å ha noen gjester. Og disse gjestene var mer enn middels opptatt av å ta seg ut. Kan man si. Og vi skulle da bort til Daria og spise middag, og de kommer ut til middag, og der hadde damene tatt på seg lange fotsidde kjoler, og det var Gucci og Dolce Gabbana, og det var diamantøredobber, og de så, altså det var, og der kommer de stambrunne over gårdsplassen, for vi er jo litt på bondelandet, på grus og singletter og sånne her, og sånn, jeg tenkte, gode Gud, denne gjengen bort til Daria på La Porta. Og så kommer vi dit da, og selvfølgelig, altså, alle liker seg jo hos Daria på La Porta, så det blir en trivelig kveld og alt sånt da, men så når jeg skal gå, så kommer da Daria bort til meg, og så bare tar hun tak i meg sånn. Anders, ja, du vet du har tatt med deg mange gjester til meg, og det vet du at jeg setter stor pris på, men de har jo ikke sett ut!
Har du sett på restauranten min i dag? Det ser ut som det skal være Oscar-utdeling her. Du må ta med deg flere slike gjester hit. Og da tenkte jeg, dette er noe av nøkkelen til å forstå Italia. For den reaksjonen tror jeg ikke du hadde fått på en forblåst kolde i Norge. Sånn at det er, altså, selve nøkkelen til å forstå at Italia var en av erfaringene mine der, og det er ikke uten grunn at hun er en av de som åpner boka, og det finner så mange sånne steder i Toskana, og det er jo det jeg håper boka gir en mulighet til, fordi at poenget er at det er ikke så viktig å bruke alle disse stedene som jeg skriver om, men kanskje er det til hjelp til å finne sine egne steder i Toskana. For du finner dine egne steder, og dine egne små landsbyer, og det er utallige middelalderlandsbyer som ligger på koller, og det er utallige små kneiper og små familiedrevne restauranter som dere kan gjøre til deres egne. Så kanskje denne boka er en liten vei inn der, det er jo håpet da. Jeg tenkte jeg skulle komme tilbake til det kulinariske litt senere, men nå liksom la det en listepassning her. Vi er jo mange da som forbinder Italia og regionen av Italia med spesielle typer mat. Jeg har jo forskjellighet for Sicilia, det, sånn er det bare. Og når jeg kommer dit, så er det liksom det to ting som man må ha i løpet av det første døgnet. Det er da man går opp til slakterne, Grete. Ja, som man kjøper salsiccia, som da er kun smaksatt med fennikel. Fersk pølse. Og så må jeg ha en involtini til persisk spada. Fiskerullader, sveitfisk, det er bare må ha. Hvis jeg kommer til Toskana da, Anders, hva må jeg ha da, aller først? Først av alt så tror jeg ikke du skal skryte så mye av det sicilianske kjøkkenet da. Ja, det er først av alt. Du vet jo hvordan konkurransen er i Italia på akkurat de tingene der. Ja. Nei, altså, det toskanske kjøkkenet er jo helt fantastisk, og vildsvin selvfølgelig må man jo ha når man er der. Og pizza al ragù, altså den tykke spagettien, den tykke pastaen som er liksom kjennetegnet på Toskana med en god vildsvinsragù, det er jo livet, for å si det sånn. Ja, det er så godt at det kan man egentlig spise til lunsj hver dag resten av livet utenfor deg. Og så er det jo selvfølgelig de utallige ostene og skinkene, og så må du jo ha en bistekke alla perintina, som jo er denne grisesvære, nei det er jo oksesvære tebåndsteka, som jo har sin opprinnelse i Firenze, og som kommer på stykker på 1,5 til 2 kilo på bordet ditt, og som bare er stekt litt på skorpene, masse fett rundt, og det møreste kjøttet du kan tenke deg. Og da skal du gjøre det hos slakteren i Pantano, som står i boka der, og så kan du spise deg gjennom hele oksen. Og det er en ganske vill opplevelse. Men å få den, så skal du trekke opp en flaske Chianti Reserva til bistekken din, alla Fiorentina, og så kanskje bare litt bønner og litt olivenolje og salt på siden av. Da er livet på stell, skrev jeg. Da savner du ikke Cecilia engang, og jeg er glad i Cecilia. Det morsomme er jo liksom da, når man snakker om italiensk mat, og det gjelder ikke bare Toskana, men det gjelder jo også da Sicilia og en del andre regioner, også Sardinia som jeg var på og besøkte om i fjor høst. Så skryter altså, og det er så enkelt som semplice, og det er så enkelt lagt sammen. Men du hører når man begynner å beskrive det her med ragua og vildsvin og det ene og andre, det er ikke så veldig enkelt, men det var komposisjonen da, som er selvfølgelig tingene da. Hvilket bringer meg videre, Anders? Toskana. Det er jo liksom, det er jo kilden, det er jo kilden til alt, ikke sant? Som ambassadøren nevnte, det er kilden til språket. Høyrenessansen, italiensk renessansen oppstod der. Litteraturen, malekunsten, Giotto som regnes som liksom den skaperen av den italienske billedkunsttradisjonen. Antageligvis den første som har malt Dante i Santi, som heter det. Det er jo så mye, det er så mye å få gripe fatt i, Anders. Hvordan gikk det frem når du skulle velge bort noen ting? Nei, altså når du skriver ting som du kan anbefale, skal du ikke velge bort, du skal bare ta det du synes er finest. Og det er jo det som er så deilig med disse bøkene. Jeg har tatt det jeg synes er absolutt finest, og så vil jo selvfølgelig mange klage over at en del ting ikke er med. Men det skal man jo ikke klage over, for ja, da har man jo funnet sine egne favoritter. Men det er klart at Firenze som by er jo magisk på mange måter, og Firenze må jeg si, være så ærlig og si at jeg oppdaget gjennom å skrive denne boka. For jeg var ganske skeptisk til Firenze før jeg begynte med boka her. Synes det var mye turister, og du vet at fiorentinerne, de er jo litt sånn snobbet, og de liker ikke romere.
det er liksom, altså en kamp mellom Roma og Fiorentina er den største, en av de største hatkampene i italiensk fotball, så det er en sånn, og de er jo litt mer høye på pæra og sånn enn det romer er, og ser jo litt ned på oss ofte og sånn også, så det er jo litt sånn kniving der, ikke sant, mellom det. Men så kom jeg til Firenze og begynte å oppdage liksom alt det lokale også som i Firenze, som jo med restauranter og aperitivosteder og ikke minst museene og kulturen og alt sånt noe, som du kan kombinere. Og det er så uttalt, så du kan jo ikke drive og gå på alle museene, det går jo ikke. Så du må velge ut dine favoritter, og så får du jo mer enn nok av kunst og kultur bare for å sitte på Piazzale Signorina også, da, og bare ta deg en aperitivo og en kaffe og se på alle de vakre bygningene rundt, alle turistgruppene som flyr frem og tilbake og stresser fra det ene museet til det andre. Du får inn veldig mye kunst og kultur, synes jeg, ved å sitte rolig på et torg. Det en veldig undervurdert som kulturopplevelse. Og min erfaring at det ofte blir morsommere et museumsbesøk også etter hvert. Men jeg må jo si... Sånn at både da Firenze og Siena særlig, ikke sant, du har jo alt fra renessanse til barokk, og du, altså, alt skjedde jo der, og du går tilbake til etruskerhistorie, mye av historien er jo eldre enn Romas historie, og du finner steder, så det er jo et hav å ta, så du kan gjøre alt, men det jeg pleier å si, det er litt viktig å slippe skuldrene litt ned også, man klarer ikke å lære alt om Toskana heller, for det er ikke mulig, for historien er så omfangsrik. Tiltredes, artig å si der, Anders. Jeg var teatermelder i 20 år, eller 21 år, for precis. Da var jeg litt matlei, og det å kunne flytte til Italia, som da gjorde, det var veldig fint. Men slapp jeg unna teatret? Nei. Det å sitte på en piazza, eller sitte egentlig hvor som helst og betrakte folkelivet, det er jo teater, jeg skulle ha det i hvert fall på Sicilia, det er mye teater, mye drama. Men altså, Toskana, ja, som kilden til det hele som vi snakker om, altså kildens urspring nærmest. Likevel så vil jeg jo tro at Toskana også skiller seg litt ut fra det øvrige Italia, altså Italia som vi kjenner det, det er jo en merkelig konstruksjon, altså det er jo et lappeteppe av gamle bystater, republikk og kongedømmer, selvstendige regioner og så videre, og ingen like naboregion, og alle er litt fiender, så er litt glad i hverandre likevel, i hvert fall når Italia spiller ensluttspill. Men det er jo litt annet med Toskana også, som skiller seg ut fra Italia. Hva er det? For det første så er det jo Toskana som alle andre steder, de er jo ikke italienere, de er toskanere, ferdig punktum finale. Og når du da begynner å snakke med folk og spør om de er toskanere, så sier veldig mange også, nei, jeg er ikke toskanere, jeg er etrusker. Så vi begynner å gå tilbake, da begynner vi å gå et par tusen år tilbake i tid, så her ligger det lange linjer. Nei, jeg vil si at det som både gjør Toskana unikt, det er jo kulturlandskapet i Toskana. Det er jo naturen, altså i tillegg selvfølgelig til historien som ligger der og alt sånt nå. Men det å kjøre en dag gjennom Val d'Orcia for eksempel, det er altså et kulturlandskap som står på UNESCOs verdensarvliste. Ikke sant? Kulturlandskapet står på verdensarvliste. Så det å kjøre gjennom der og se liksom bilrankene i Brunello-land, se sypressene stå oppe på toppen på La Forge som jeg skriver om i hagene der oppe, se oliventrærne, og du kan gjøre det, og det forandrer seg gjennom hele året. Du kan få på våren hvor liksom landskapet er så grønt at det blender deg, til liksom helt senhøstes inn i november hvor oliventrærne står sølvglinsende og venter på å bli plukket. Så det er liksom en sånn destinasjon, og Firenze er jo helårsdestinasjon, ikke sant? Så det er jo en region som jeg mener har absolutt alt, og så er det jo til å være i Italia velsignet organisert. Det skal nå sies. Ja, det skal virkelig sies. Vi drar jo ofte til Toskana fra Roma for å få en liten pust i bakken, ikke sant? Fordi at Roma, som jeg jo elsker overalt på jord, det går ikke på det, men det er jo et kaos. Mens i Toskana så fungerer det. Altså det er rent og ordentlig, og det er altså lett å komme seg fram, det er gode skilter, alt er liksom på stell i Toskana. Så det er en veldig behagelig region å reise rundt i også. Så, men jeg må si at det er først og fremst altså naturen som har tatt meg mer faktisk enn historien i Toskana, veldig ofte. Du alene har jo mange grupper som tar med rundt omkring i Italia og også oppe i Toskana.
Jeg regner at det en del også første reis nordmenn blant de som kommer dit. Hva er nordmenns første reaksjon når de kommer til Toskana og ser den der overdådigheten og ja, sansligheten, sånn som du beskriver det? Nei, da vil man jo bare sitte rolig og se på solnedgangen og drikke vin. Det er det nordmenn aller helst. Nå skal vi være såpass ærlig, selv om jeg på Kulturinstituttet, og mange nordmenn er glad i å gå på museer og alt sånt, så er nordmenn aller mest glad i å drikke vin. Det er det ikke tvil om. De er veldig gode på å drikke vin også. Mine grupper har ofte imponert italienerne. Sin evne til å drikke og smake på forskjellige viner gjennom hele døgnet, faktisk. Så der står vi i en særklasse. Men det er klart, jeg tror det som på en måte gjør noe med når man lever, hvorfor blir man så beitatt av Italia på mange måter? Jeg tror noe av nøkkelen til det er at du får litt følelsen av at tiden har stått litt stille i Italia. Og du vet at når du har funnet din restaurant oppe på en kolde da, for eksempel i Toskana, og det er kanskje 15 år siden, og så kommer dere på ny bilpro da, så kjører man rundt der. Og sånn, og så sier man at ja, du skal ikke prøve å finne den restauranten som vi var på den gangen, husker du sånn cirka. Så kjører man rundt kanskje 3-4 timer i ring for å prøve å leite til den restauranten, og så til slutt så finner man den. Og når man kommer tilbake, etter kanskje 15-20 år, så er det de samme folka som serverer. Og menyen er akkurat den samme, og den er ikke byttet ut, den er fysisk den samme, men det er nesten er mer slik. Og du kan faktisk også slumpe til at de husker deg, ikke sant? Og det er jo denne opplevelsen som jeg tror veldig mange blir tiltrukket av, ikke sant? At du blir kjent igjen, du blir sett, og du finner dine steder, og det er veldig, til tross for at Toskana har mye turister, fremdeles veldig genuint og autentisk, rett og slett. Yes, la oss det være siste ord sagt om Toskana herfra, men ikke siste ord om oss. Toskana finner veldig mye i boka, gode råd, veldig fine tips og mange gode beskrivelser og observasjoner av Anders. Igjen, gratulerer med bok og takk for oss. Takk for meg. Fortsatt mulig å kjøpe bok. En av Anders kanskje kan skrive inn og alle strøy. Takk til Italienske Kulturinstituttet som lot oss være her. Nytt fortsatt kveld. Takk til deg.